korona. Vi ser på julesvingen som... der er det en fin sang som heter Tenk på en venn. Jul i svingen handler om Linus og vennene hans. De finner på mye i adventstiden. Vennene hans heter Nure, Børre, Åsa, Akaya og Victoria og Atif. I år kan ikke være noen familie sammen på grunn av korona. Akaya reiser bort til jul, og da blir alle enige å tenke på hverandre. Klokka 5 på kvelden. Det synes vi er god idé. Det er det sangen handler om. Hvis man ikke får feire jul sånn som før, så kan man samles i tankene. Det er fint. Yeah.
FAU er foreldrerådet ved Feiring skole sitt arbeidsutvalg. FAU skal jobbe for et positivt miljø mellom elever, lærere og foreldre ved Feiring skole. Når FAU har midler til det, sponsorer vi elevene ved Feiring skole med bidrag til bussturer, aktiviteter, julefester og kanskje lekeapparater. Juletrefest og 17. mai arrangeres også av FAU og er FAU sin inntektskilde. For å støtte FAU sitt arbeid ved skolen i 2020, håper vi at du vil bidra med et valgfritt beløp til FAU sitt VIPS-nummer 54 54 58. Og du kan vinne fine premier. Fruktkørv fra Coop. Hodelykt fra Disserud. Juletre fra Stigersand. Feiringkalender. Feiring T-skjorte. Snacks fra Kids. Vinneren vil bli trukket i slutten av neste uke. VIPS-nummeret til Feiring skole sin FAU er 54 54 58.